Jens, det her er annonse for Idol of Sweden. Bruk koden VICTORIAHEST15 for 15% på alle dine kjøp på Idol of Sweden. Så den går unbox, en pakke jeg fikk av den. Her er da dekselet. Det er veldig kult. Så, ja, det er dekselet. Jeg tenker å prøve det på, så vi kan kjøre det. Så nå har noe skjedd dekselet jeg fikk. Så vi skal bruke koden VICTORIAHEST15 for 15% på hele nettsiden deres. Jeg elsker Idol of Sweden. Look at this, liksom. Jeg fikk det her også for ikke så lenge siden. Look at this. This is beautiful. Og det lukter rart. Ja, det er sånn at jeg lukker noe under det. Men ja, tusen takk for at dere så på. Gi en like, bruk rabattkode VICTORIAHEST15. Så snakkes vi neste video. Husk å abonner. Ha det.